dekke. Det var litt trim i dag, da. Ja, så får vi beina og vekk, så blir det forskjellig. Jeg ser det bare flaggermusen som Jens Donner. Som i skrekkfilmens verden. Få kamera da, hvis det blir en avgjeld. Hvordan er det de bygger husene her?
sig døre. Jeg tror det står noen tall nede. Men kanskje vi har en mening med dette her også. Jeg tenkte gjøre noe med det. Kom liksom Maria da, eller når du kom til Bolsk, eller om du gjør sånn som her, så har du... Du har noen veldig fine sommerfugler her. Se. Den toppen skal oppe her borte, den er en del som er samtidig.
det. Det er jo ikke forhold til det ellers. Vulkan her en gang i tiden, som har kommet opp av jorda. Og så har dette her et fjell. Og så har etter tiden har det vært skjelv, sånn, på grunn av at det er skjelv. Og så har det formasjonen til å bli helt kuttet opp i beta. Fullt av småsteg. Fjellet endrer seg. Hva mener du da, Ida? Det er et lag.
minst mulig. For han som ligger så godt og tar bilder. Det er mange, mange motiver for det. Ja. Litt spesielle. Nei, det ser jo litt. Her sitter vi og venter på at det skal bli grillvær. Grilltid. Jeg får så si det sånn, Solveig. Den flasken lå i veien når jeg skulle sette inn til brett og ta det med de grillerte filetstykkene. Nei, men han var kanskje litt for stor for at hun sette seg henne i stedet. Men faren har fått noen drikker nå. Det var en filosofisk dyphet som vi må tenke litt på. Ja. Jeg tror den betydde noe mye mer enn det vi hørte om her. Ja. Jo, nok det. Ja. Du vet også, var det ikke Ibsen som sa evig eies kunne tapte? Jeg tenker det, når det er oppbrukket, så er det jo grunn av tapt da. Jo, men på den andre siden, hvis du drikker mye, så får du tilbake i form av en knive, da. Ja. Jo da. Jeg sier cirka av dette turen fra Malaga til det mer, det tok så lange tid. Ja. Du må ta seg fokke, og rett og slett har jeg sagt til arbeidsgiveren min at du dessverre ikke har vært ekstra på denne turen, det tok så lange tid. Det var ikke ferien, det var vanlig helg. Det var jo mange oppfinninger. Bare kåner han sine lavmennene. Jeg tror det er 270 eller 280 spannende spannende. Ja. Det rekker en haug med 12 og 16 spannende. Ja. Lagt før? Jeg krydrer de. Åja. Ja. Lagt de inn i kjøleskap, sånn at vi slipper å stå der og dille med det når vi... Ja, ja. Sånn at vi... Og så har jeg hjertene. Vi slipper å bestå til det med det der med. Så alt det der er litt sånn krigsferdig. Ja. Ja, det er vel faktisk en når vi får fukter i tålet, så det er... Ja. Var du heldig, ja. Jeg liker ikke dere. Jeg synes du så det på deg, og du likte ikke det. Aprikoser, ja. Ja, da har Solveig fått det. Så tar jeg en kjørt. Jeg har vasket den nå. Du har en relasjon med enkelte fukter, men... Det er plukket av treet, altså. Treet. Underveis, når man var på tur nå. Ja, når man var på tur nå.